jeg tror alle som opplevde det der, ser tilbake på det som helt usedvanlig verdifulle år, altså. Jeg vil si at det var en del veldig, veldig positive folk her i Bergen. Blant annet en som jeg har lyst til å trekke fram, som heter Ingebrigt Flønes. Han var en strålende fyr. Og han var initiativrik, veldig flink til å organisere folk sammen, altså til en gruppearbeid, få folk til å utfolde det beste i seg. Flink pedagog. Vi tok initiativet, og han var drivende til et landsseminar her i Bergen, våren 1978. Og der kom det folk fra Oslo, der kom det folk fra Trondheim og flere steder i landet. Og her fra Bergen da selvfølgelig, og det var veldig, veldig kutt. Veldig, veldig kutt. Og sånn som jeg vil se det, og jeg mener det er full dekning for å si det, så ble vi på en måte et slags sentrum for positiv utvikling av homofil kamp her i landet. Ikke minst det landsseminaret var med på å markere det. Men så i Oslo, der kranglet jeg en del. Der hadde radikale folk organisert seg noe som het AHF, Arbeidsgruppe for homofil frigjøring. Men vi syntes nå det var ordentlig samarbeid med dem også. Vi, så det var folk derfra også på det seminaret her i Bergen, og det var folk som ikke var med i AHF selvfølgelig. Så det er ikke tvil om at det skjedde en maktkamp utover i 1978, altså. Og disse såkalte, eller ikke bare såkalte, det var eksklusjoner var her i Bergen, tror jeg det var 16 stykker som ble ekskludert. Og det var helt på trynet, det var virkelig alldeles meningsløst. Og det var jo, altså noen av oss var med i AKP, men det var noe veldig få. Og det var helt alminnelige, strålende mennesker, aktive i organisasjonslivet, som satt i styr i Bergen, eller var aktive på en annen måte, førsteklasses folk. Som ble ekskludert. Dette var selvfølgelig forferdelig, nettopp fordi at det sosiale miljøet betyr veldig mye, og det skjedde i regi av forbundet 1948. Så ville vi jo ikke gå i passivitet, så vi startet homofilbevegelse i Bergen. Noe som hører med i dette bildet, som jeg synes er veldig viktig, det er at kvinner spilte en aktiv rolle. Snakker om homofile, så tenker man ofte homofile menn. Men det var i aller høyeste grad lesbiske kvinner også med aktivt i dette. Og jeg vil vel si at den tiden der, fra da, si november 1978, og utover noen år, det var en fantastisk tid. For nettopp det at vi var forsøkt skviset ut, det skapte et fellesskap og en driv som var enestående egentlig. Altså. Så var dette basert på en sånn intensitet i aktiviteten fra en del folk som var i spissen for dette her, som ikke kunne vare. Men det var preget en del nettopp av utgangspunktet, da, at det er sånn, ikke søren om vi skal gi oss, og dette er så viktig, og vi kan ikke, vi må bare stå på. Så det var en veldig sånn stå-på-stemning, altså. Men det var en, på den ene side, veldig sår og opprivende begivenhet, på den andre side en utviklet aktivitet og miljøer som jeg vil si var helt enestående. Jeg tror alle som opplevde det der ser tilbake på det som helt usedvanlig verdifulle år, altså.